Mitt spørsmål går til miljøvernministeren. I Miljøverndepartementets budsjettproposisjon så framgår det at regjeringen vil arbeide for å sikre inngrepsfrie naturområder i størst mulig grad. Inngrepsfrie naturområder det utgjør i dag 45% av landarealet, men ikke nok med det. Ut fra definisjonen så må det også etableres en 1 kilometer randzone rundt disse såkalte inngrepsfrie områdene. Og da utgjør disse inngrepsfrie arealene 70% av landarealet. Dette er et kraftig angrep på eiendomsretten. Jeg vil hevde at det er det kraftigste angrepet på eiendomsretten i nyere tid. Det er et kraftig angrep på lokalt selvstyre, og det hemmer næringsutviklingen i en stor del av landet. Og det skjer altså uten noen form for erstatning til berørte grunneiere. Og da kunne man jo anta, eller forutsette, at dette var et resultat av en grundig debatt i Stortinget med tilhørende lovverk og strukturer som sikret gode prosesser. Dette har vi tatt opp med miljøvernministeren tidligere fra Høyre, og vi får for så vidt det samme svaret som står i budsjettproposisjonen, og det henvises til 16 lover som hjemler dette. Høyre har gått gjennom de 16 lovene, og det står ikke ett eneste sted i noen av de 16 lovene begrepet inngrepsfrie naturområder. Så mitt spørsmål til miljøvernministeren er miljøvernministeren tilfreds med at et så omfattende inngrep i privat eiendomsrett og lokalt selvstyre skjer uten lovbehandling i Stortinget? Statsråd Erik Solheim. Denne saken var oppe ganske nylig, hvis jeg ikke husker feil, i forbindelse med et antagelig dokumentforslag fra Høyre og andre. I den sammenhengen så henviste vi til at dette er lagt fram i en rekke stortingsmeldinger av ulike regjeringer, også av annen partifarge enn den nåværende regjering, og det er også orientert om det på ulike måter i budsjettforslagene. Det er en omtale av det også i budsjettforslaget for 2011. Det er ingen vanskelighet å se avveiningen her mellom den eiendomsretten, som er en viktig grunnpilar i det norske samfunnet, men også at dette er blant de mest urørte områdene i Norge, og at et moderne samfunn også trenger noen få urørte områder. Jeg husker jeg var i samferdselskomiteen for en tid i Stortinget i mange år, da fikk vi se plansjer som viste hvor områder som viste antall kilometer fra vei og andre menneskelige anlegg i 1900, 1950, 1990 og i dag. Og det viser altså at det antall områder som er en avstand fra nærmeste kraftstasjon eller nærmeste skogsbilvei eller hva det måtte være andre menneskelige inngrep, det er nå ekstremt liten del av det norske territoriet. Det er altså i håp om å bevare noen slike områder at man har innført dette begrepet om inngrepsfrie områder som spørreren tar opp. Verb til oppfølging. Ja, takk, president. Mitt oppfølgingsspørsmål går da til kommunalministeren. Begrepet inngrepsfrie naturområder utgjør altså, slik det praktiseres av denne regjeringen, 70% av landets areal. Så det er ikke noen små arealer, men det er snakk om store arealer og store andel av kongeriket. Det er altså overført en betydelig makt over store arealer fra grunneiere og lokale myndigheter til statlige myndigheter, på bekostning av det lokale selvstyret. Og et eksempel er Balsfjord kommune i Troms, som april i fjor vedtok at INON-begrepet bør avskaffes, og at det er en trussel mot fylkets fornybare produksjon, som det heter. Høyre er helt enig i det. Er kommunalministeren tilfreds med regjeringens arbeid med inngrepsfrie naturområder, og at det fører til kraftig sentralisering av makt over arealene på bekostning av lokalt selvstyre og private grunneiere? Statsråd Liv Signe Navarsete. Hvis en betrakter landet vårt i et fugleperspektiv,
så det forholdsvis store areal som ubebydd i dette landet. Det ser jeg hver helg når jeg tar flyet hjem til Vestlandet, og det kan jeg se når jeg reiser med fly og ser landet vårt i fugleperspektiv. Men det viktig at de områdene som bebydd, skal forvaltast på en god måte, at kommunene har en råderett over de arealene sammen med sine innbyggere, at eiendomsretten blir respektert, og at i den grad en griper inn i eiendomsretten på en måte som reduserer framtidige inntektsmuligheter, skal det også være kompensasjon for det. Og det en linje som også regjeringen jobber etter. Vi jobber sammen med lokaldemokratiet for å få de beste løsningene rundt om i landet.